Imagine if I was a thing made of plastic. Imagine if one day I blew out to sea. Then I would lie like this for years, floating and swishing around with the currents of the great sea. And after a while, more and more other bits of plastic would join me and we would float together. Nå er vi på Storesand, og det er her vi skal bygge hytte. Det er i Ytre Hvalø nasjonalpark, Nord-Europas største marine nasjonalpark. Denne stranda vi er på nå, den blir jo rydda flere ganger i året. Så her er det jo nesten, per definisjon, nesten ikke søppel. Men det er jo egentlig stappa fullt hvis en går inn og ser. Nå kan jeg bare ta på en liten område her og plukke opp sånne småting som vi finner i magen til for eksempel havhestene som vi har, som det har vært forsket en del på mageinnholdet i. Og det er sånne ting de finner. Det er plast som smuldrer seg opp, så blir det, dette er egentlig veldig ille da. Det er jo pakketau, som bare fragmenterer seg opp og blir til små ting. Og når dette kommer inn i magen på en fugl, så er det ikke så lett å fordøye det, og i alle fall ikke å få det ut igjen. Det blir ikke så mye næring av dette her da. De blir ikke feite av det, for å si det sånn. De blir bare tynnere og tynnere, og så til slutt så dør de. Environmental Detectives is the name of the children's environmental organisation. And they are a keen bunch of kids. Dette er jo litt gøy da. For vi skal jo ha det litt gøy i dag, ikke sant? Vi må prøve å finne noe som vi kan ha med oss videre. For det vi skal, ikke sant? I tillegg til at vi skal plukke søppel, så skal vi prøve å fortelle noe, for dere er jo miljøagenter. Og vi skal samarbeide. Jeg er kunstner, og jeg jobber med miljøvern. Så vi skal samarbeide for å fortelle noe til noen. Vi skal bruke denne hytta og bruke denne kunsten som en sånn, et sånt virkemiddel, som, det er et veldig fint ord da, men bruke det for å fortelle noe til noen. Og hvem er det vi skal fortelle noe til? Anna. De som hiver søppel, ja. Og de som produserer søppel. Og så skal vi også prøve å fortelle noe om at havet her, sant? Det er internasjonalt. Tror dere, sant? Dere vet jo det at det vannet her, det er det samme vannet som er i Sverige. Det samme vannet som er i Danmark. Og når denne flyter på vannet sånn, så den tenker liksom ikke at det er vilt til Danmark, vilt til Sverige, vilt til Norge, vilt til Valer. Den bare drar der han blir ført. Og dermed så må vi tenke liksom at vi har et felles problem da. For vi må egentlig løse disse tingene internasjonalt. Thank you.
grodd seg fast i jorda. Ikke bra. Det er ikke bra. Det er veldig lett å bare hive et liten plastikkbit, for du tenker sånn, det går bra. Ja, det er så lite. Og når man ganger det på en måte, så alle blir jo helt forferdelig. Vi har jo just så vidt begynt, men vi kommer jo oss jo nesten ikke av flekken, for det er så mye søppel. Så vi kommer aldri til å rekke det alt vi skulle gjøre i dag. Det er jo ganske alarmerende, egentlig, at det er så mye mer enn vi hadde tenkt, og at det er så mye smått. The scariest plastic is maybe the stuff we don't see. Like this ghost fishing net. This becomes a deadly trap if it sinks down into the sea and maybe gets attached to a coral or a stone. And it can stay there like that for hundreds of years. For hundreds of years. It will stay and trap fish. But what if the fishing net gets pulled out by divers or washed up onto the shore, by the tide, or maybe a storm? Then there's hope. Then we can do something. Det er litt for forskjellige land her. Det var det vi samlet i går. Ja, det er bare sånn, det er ikke sånn ordentlig. Det er litt blanding da, av alt mulig, men noe av det er fra forskjellige land. It's just like the ash boy from the Norwegian fairy tales, who found bits of flotsam and jetsam on the beach, and with his imagination, he turned it into something wonderful, making it part of a colourful collage, nailed and screwed up as a roof or a wall, turning rubbish into a decoration or even the figurehead of a ship. And then all these things become a witness, a piece of evidence about what we throw away. Jeg lager et teppe. Jeg tror jeg heller lager en dyne eller noe som jeg skal ha til når jeg skal slappe av hjemme. Jeg er glad at det er barn med her nå som det er sikkert i Norgeslandet som lærer om hvor alvorlig det er. For det er vel kanskje dem vi må sette vår lit til. At det er de som kanskje gjør noe til. Så fin! Du er så flink, du er! Den er jo charmerende, da. Den var fin. Den var kanonfin. Jeg tenkte kanskje lage en vase eller noe, så kan jeg mappe til hit, da. Ja, det kan du. Andreas, her må vi finne på noe. Ja. Sant? Det er kanskje en jobb for deg. Ja. Skal du ha noe, bare en, liksom noe sånt over der, eller? Ja, det må være en, liksom en avslutning på det vinduet, ja. Som samtidig er en lekt. Ja. Ja. Så det kan du bare tenke ut hva som du vil gjøre, da. Ja.
man bygger en sånn hytte som dette her, så er det ingenting som er tilfeldig. Det er hele tiden valg. Skal han ha den siden, eller skal han ha den siden? Skal han navne? Hvilken størrelse skal han bruke? Hva skal han ha det til? Det er jo ganske... Det må settes sammen på en måte til å fortelle en historie, da. Og da må man jo tenke litt igjennom hvordan man gjør det. Det er gøy, egentlig veldig gøy med drivved, da. Den er jo liksom finere enn plast. Alt er så fint, og det blir så... Det passer så godt sammen. Det er så lett, sånn som den. Den er liksom ferdig laget, og så bare bank. Alt passer så greit. Og disse her er så fint innfelt. Det er jo litt gøy da. Det er naturen som har laget det sånn. Ocean Hope is a little hut made from rubbish from the sea. It's telling us that we must never give up hope. That we as human beings, children and adults, have the ability to transform something horrible into something good. It's about reusing and recycling, making something new and something useful, making art, showing a direction. Then there is hope. Then the plastic has a home. If I was a thing made of plastic, I wouldn't want to be rubbish. I wouldn't want to wash around in the sea, scared stiff that a bird or a fish was going to eat me and choke. I'd like to be something completely different. Like a cool musical instrument, or a cup to drink hot chocolate out of. Or a fizzy drink bottle that gets recycled into a pair of yellow welly boots. That's what I'd like. Have an exciting life. Many people would enjoy me. Then I'd be a thing full of hope.